Er du ferdig? Ja. Og så Ean, Ean på andre siden her da. Han, hæ? Du glemte Ean på andre siden. Jeg skjønner ingenting igjen. Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvind. Og i dag ser jeg tilbake på Mindplex sammen med Helena. Hallo. Hei, hei. Hei, hei. Vi skal ta og spille Speedbullers. Det er i alle fall vi, eller dere som ser på kanalen min. I alle fall kjent meg. Ikke jeg. Helena har ingen anelse på hva det her er. Har seriøst null anelse, aner ikke. Ok, så det som er da, du får chat, du får et bild her nå. Og så skal du recreate det her, altså du skal bygge det her på nytt, akkurat sånn som det. Kødde okay. Du? Nei, jeg tuller ikke, det her er helt seriøst. Tror du jeg klarer det? Nei, det tror jeg ikke, men det er smarte. Åh, oh, god, okay, nei! Ok, det som er det artigste er at jeg husker jo det her nesten ikke selv, vet du. Ok, skal vi se. Det der er feil. Det er feil. Er meg å se på, eller er det? Nei, meg selv egentlig. Nei, det der er helt feil, Helena. Men altså, Helena, jeg vet ikke om det her er riktig engang. Man kan jo bare se på de andre, da. Jeg prøver å improve nå, skal vi se. Hvis det er riktig, så blir jeg glad. Nei, det her er helt feil. Jeg fikk det riktig, jeg fikk det riktig. Det her er helt feil. Men Helena, du må bygge noe. Hvis du ikke bygger noe, så får du... Du må... Helena, kom igjen! Helena! Skjønner ikke! Jeg er så lost! Tenk å være... Jeg er så lost, jeg! Jeg er så lost! Åh, kom bra! Åh, kom bra! Nei, nå gleder jeg meg til å se sånn. Nei, nå gleder jeg... Hva er det her for noe? Jeg tror jeg ryker ut. Ja, tror jeg også. Det tror jeg også. Ja, hva er det? Åh, så bra. Kan ikke klare sitt. Åh, så bra. Ok, men hvis du spektet litt her nå, så får du se litt her nå på hvordan det er, på hvordan det går. På hvordan det er. Ok, skal vi se her nå, to over her, hvis jeg, ok, skal vi se her nå. Åja, ok, det var jo ikke så vanskelig, nei. Men her blir jo, den her er ganske enkel da. Forventer du at jeg skal klare det greiene her? Fordi at det kommer jeg aldri til å gjøre. Hvorfor ikke? Det er jo bare å bli bildet. Det er vanskelig. Ja. Ok, ja. Du får se, så får du... Skal vi se om du klarer det etter hvert her nå. Ja da. Klarer det ting. You can't leave your area. Vent da. Wow, jeg skal prøve å komme... Nei, den klarer å komme seg over til dit. Det klarer ikke jeg. Urettferdig... Kom igjen. Der da. Nei, tulla. Det fungerer ikke. Du får bare spanne tilbake igjen da. Det fungerer ikke. Men er folk som ikke klarer det her, eller hva er det... Nei, eller jo, en fyr hukker der. Å nei. Altså, absolutt alle andre var ferdig, uten at en person som ser å struggle over det her. Det er to. Var det to stykker? Ja, borti her. Borti her. Faktisk. Ok, det var han her da. Det var det. Han klarte nesten. Nesten alle var ferdig, vet du. Han kunne jo bare se på dem, vet du. Men det gjorde han ikke. Pew pew! Ok, en pistol, det skal jeg klare. Hvordan skal man gjøre gulvet? Må man gjøre gulvet? Nei, det er gulvet man ikke gjør. Ah, ok. Ok, skal vi se hvordan var det her nå? Var det tre sånn her? Ja, det var det, vet du da? Og så var det en sånn en, og en hopper, og en bang! Nei, vet du, perfect match. Oi. Liten sånn makaron. Du var veldig god på det her. Du syns det? Åh, der er du jo, hei! Hei! Du er så liten sånn, en sånn fisk som er på fly. Åh, så her? Ja! Oi! Hva var det for noe? Det er ikke helt opplevd, men det er så bra. Nei, men det, altså, det er ikke så vanskelig egentlig, det er bare å huske det. Ja, tror du jeg klarer det? Altså, jeg har ikke så veldig hukommelse, det er det det er. Men når det kommer til sånn her, så har jeg litt bedre hukommelse. Altså, når det kommer til skole, så har jeg ikke så veldig bra hukommelse. Ja, samme. Bare at jeg ikke har til noen av dem, da. Åh, nei. No, don't say that. No. Det er sånn. No. Jeg satt på at du vinner den runden der. Ja, vet du, jeg håper på det. Vi får se om du skjønner litt lengre neste runde der også. Lykke til. Ja, men tror det. Skal vi se her nå. Ok, det så ikke så vanskelig ut, bare sånn... Det som er at du må huske på hvor de er, vet du. Altså, det som skjer nå, det er at jeg husker ikke på hvor det her var nå. Plasseringen og sånn, jeg husker ikke det. Altså... kompis, kan du hjelpe meg? Ok, sånn, tusen takk. Tar jeg bare på deg. Wow, også... wow. Nei, ikke si wow nå. Ja, jeg fikk perfect match, jeg fikk det perfekt. Du klarte faktisk. Jeg gjorde det. Hvordan klarte du det? Jeg vet ikke, jeg så på den andre bare på... Du feilet med en gang. Hei, ja, du feilet med en gang. Nei, det der var close, ass. Det der var litt for close. Jesus.
Ja, men nå, nå vinner du. Men fikk alle sånne perfect match her egentlig, eller? Nei, nei, jo, kanskje. Nei, det var det ikke. Nei. Det var en som, det er en ryk her da. Ja. Det var han som var hermet der, vet du. Som, hva gjorde han? Hva gjorde han feil? Den der trappa, eller den tingen, den var plassert i en... Åh, ja, nei, så... Oh my god. How in the freaking mother of god I'm going to do this. 1, 2, 3, 4, 5. Ok. Ok, her hadde jeg røkket. 1, 2, 3, 4, 5. Ikke si det, Alena. Ikke si det. 5. Neida, you can do this. 2, 3, 4, 5. Jeg håper på det. Skal vi se av vann her. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oi, der er... Det er en eller annen, annen spectator som driver og ser på meg. Se på deg. Krist. Ok, er det nok da? Hva er det du driver med? Prøv å gjenskape... Ah, perfect match her! Ole! Nei, klarte du det? Ja, klarte det! Jeg trodde det var feil, ja. Ja, jeg trodde jeg var først, men det gikk egentlig ganske fint. Oi, jeg var den eneste som fikk det perfect da, faktisk. Så her? Det er ganske bra, ja. Åh, når du er så flink i det her, så kommer jeg aldri til å klare å... Nei, ikke si det da, jeg tror du klarer det, Helena. Ja, ok, greit. Jeg har trua i alle fall. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, ok. Oh god. Ok, hva er det her kanskje? Men the pressure. Ikke, jeg vet ikke hvordan jeg plasser den da. Her kanskje? Can you handle the pressure? 1, can 2, you handle 3, it? 4, 5, 6, 7. Du må ned. Dette går ikke, Utelena. Dette går ikke. Er det feil? Tror du det? Det er feil. Jeg ryker her, jeg ryker så gærlig. Det er så feil. Ja. Det er så feil. Ja, denne skal være, jeg tror den skal være en plassert i en TA der. Det der er... Jeg ryker noe. Men du, han der var også ganske dårlig da. Han til venstre for deg. Skal vi se, 31%, jeg ryker noe. Jeg ryker. Nei, nei. Nei, han borte deg. Nei! Nei, åh! No! Nei! Åh, hva var det feil da? Hvordan ryker ikke han andre? Åh, jeg gjorde det. Åh, jeg gjorde det feil. Jeg gjorde det. Norwegian flag. Det var litt artig at jeg fikk den der da. Der. Det var litt artig. Ja, den er veldig artig egentlig. Og hvertfall nede på MyPlex, for det er jo en veldig stor server. Ser? Så absolutt. Ja, ja, en veldig stor server. Så jeg tenker at vi tar en ny, nytt game, eller? Ja, kanskje det. Nei, men Helena, vi prøver på nytt. Vi gjør det. Ja, vi gjør det. Du skal klare det i gangen her, ok? Mm. Du skal klare det. Jeg bare føler det på meg. Du skal klare det i gangen her. Oh my god. Take display. Den her kan ikke... Tror du jeg klarer det her? Ja, kom igjen. Det er ikke så vanskelig. Tror du jeg klarer det her? Ja, jeg tror det. Jeg vet at du klarer det, Helena. Ah. I know you can do this. Ok, kanskje han... Altså, det er som ikke klarer at du klarer det her, altså, for jeg husker jo ikke hvordan det var. 1, 2, 3. Der, der. Oh my god. Ok, det var sånn det var. Ok, nei, nå husker jeg det. Jeg er dritredd. Pan. Unnskyld. Det var ikke meningen. Det er rasje her. Hva er det da? Det er raseblokk der. Ja, du er flink, det jeg sier. Har du klart allerede? Ja, og så kaken mitt da. Der ja. Sånn, ja. Veldig bra. Der, ja. Så bra. Og så skal jeg stoppe toppen. Ja, ja, ja. En... Ja, så der, ja. Det var to blocks. Det var to blocks der for perfect match. Men du gikk ikke ut, da. Men han der feilet mer, da. Ja, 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 så her. Nei, du gikk ikke ut. Nei, nei, nei. Her kan du feile litt så easy. Det er ganske lett å feile på den her, skal jeg si. Oi, han der, ja, ok. Just keep swimming. Hallo? Altså, den her, det er det her som irriterer deg. Tuller du med meg? Hvordan skal du klare det her, liksom? Tuller du med meg? Hvis de tror at jeg kommer til å klare det her, da har de håp. Oi. Ok, så ja, hvis du lager en firkant her nå, som er på 9x9 eller sånn, ikke da? Eller kanskje den er større? 3x3. Åja, ok, tulla. Du kan det revet, du. Ikke jeg. Sånn, der, og så tar du bare på siden. Og så har du... There you go. Perfect match. Er du ferdig? Ja. Hvordan blir du? Også øynene på andre siden her da. Hæ? Du glemte øynene på andre siden. Jeg skjønner ingenting, jeg. Eller du har... Åja, ok, du... Ja, tulla. Nei, ok. Jeg skjønner ingenting, jeg. Der da. Nei, så ta på andre siden. Herregud! Jeg skjønner ikke! Ok, jeg håper ikke... Nei, du kan ikke ryke på den her. Nei, du kan ikke. Nei, han der... Nei, du ryker ikke. Du ryker ikke. Jeg fikk 87 da. Ja, men det er kjempebra. Du mangler bare de to blåene, liksom. Jeg røk ikke! Ja, så bra! Oh my god! Shades of warmth. Ja.
Ok. Ok, jeg skal se. Bare husker jeg den i midten her nå. Så husker jeg så sent sånn her. Jeg husker så å si ingenting fra den her. Nei, den var en kort, tror jeg. Vent. Der. Ser, hvordan klarer du det? For real, liksom. Der, så to opp. Der er sånn, og så tar du så... Der ja, se her. Nå får du prøve for match 2 også. Der ja. Kjempebra. Herlig. Tidigt. Så bra. Oh my god. Se han der som sliter ved det. Det var ganske bra, ass. Luluk. Oi, han der var litt låst. Nei, han klarer det. Ja, ja, ja. Det er klart det, akkurat. Så hvis alle sammen får perfect match, så går det bare over til en ny runde. Oh, what is this? This is a piano. Mozart was a bit smaller. Oh my god. Oh my god. Kan ikke du spille piano? Jo, men jeg husker ikke det her. Jeg husker ingenting, ja. Bare tenk på hvordan en piano er, liksom, så da får du det. Ja, kjempelett. Da husker jeg det med en gang. Du, nå er jeg så lost, altså. Nå vet du vet ikke. Ja, men her har vi C og D og G og F og X og Y og... Du vet ikke engang, jeg rikker så garantert. Nei, ikke si det, da. Ja, men se på meg, da. Der, da. Sånn. Jeg skal tre langs. Der, da. Sånn, og så to. Der, da. Ja. Vel, I tried. Kom igjen, Elena, kom igjen. To. En. Ikke si at du ryker, da. Jeg fikk en blokk. Si at du ryker. Jeg ryker så garantert. No. Nei. Vent. Nei. Åh. Oh. No. Herregud, jeg kommer til rundt 4. Det er jo kjempebra, herregud. Det er jo... Det er jo kjempebra. Altså, det skal sies at det her var første gang jeg har spilt det her. Mhm. Ok, så ja. Rød, blå, grønn og gul. Rød, blå, grønn og gul. Rød. Blå. You can do this. Blå, grønn og gul. Ok. Da har jeg den. Han ved siden av deg feilet jo helt av hva det han holder på med. Det er, vet du, så bra. Egentlig så tror jeg kanskje bør vente med å sette den helt perfect. For da... Hvorfor? For da klarer ikke... Eller da vet ikke at andre skal se på meg. Det går bra. Men det tror jeg går veldig fint. Rød, blå... Ja, de klarer det alle sammen, vet du. Han der også. 5, 4, 3... Ja, akkurat sånn. Det er sånn akkurat rett på tida. Så har vi den her igjen. Nei! Er den like this one? Hvilken? Å, ja, den ja. Ja, men en, du klarer den i sted. 1, 2, 3, 4... Shit, jeg husker den ikke. Ikke flir meg. Jeg husker den ikke, så seriøst. No. Jeg husker den ikke, Elena. Hva er det du driver? Altså... Elena! Jeg gjorde feil! Nei! Jeg ryker ut. Ja, mest sannsynlig. Nei, hvordan sier mest sannsynlig? Unnskyld. Nei, du ryker ikke. Dette klarer du. Ikke si det, da. Det er en fyr som er litt mer stakk enn deg, tror jeg. Håper jeg. 5, 4... Kom til at jeg klarer det her! Nei, nei, du klarer det ikke. Jeg klarte det her. Ok, nei, jeg ryker ikke, jeg ryker ikke. Jeg kan ikke ryke. Det går ikke. Jeg kan ikke ryke. Det her er så nærme nå. Alle kan ryke, liksom. 62%. Nå er veldig... Åh, herregud, tusen takk. Du røker ikke? Og det er finalen. Hæ? Ja, det er finale. Mellom Ips. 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 Build with a twist. Ja. Hæ. Spørs. Den her husker jeg, hvis jeg bare husker det her nå. Ok, husker jeg. For den er det siden jeg ikke husker den at jeg husker den. Eller... Hvis det kan være. Du klarte det, Fai! Hva? Han der klarer det, hadde han da, men... Ja, han gjorde det. Nå, ja. Jeg skal vinne. Home from school. Det jeg er kjent med. Du må huske knappen. Knappen? Kan du huske den for meg? Skal vi se? Ok, jeg husker den. Ja, altså, jeg husker knappen jeg hadde, men altså... Ah, nei, men det som irriterende med det her, det er ikke knappen som irriterende. Det er hvor bordet skal stå. Det er det som er irriterende her. Du, han tar den på linje med sofaen. Så... Men jeg tror... Du var riktig, kanskje? Jeg tror den her... Jeg tror du var riktig, kanskje? Ja, ja, jeg tror du var riktig. Nei. Du ser knappen nå. Jeg mangler! Åh, ok, ok. Ja, Karten? Han der går Karten? Ut, han har jo ikke TV-en engang. Nei, nei, kom igjen! Kom igjen, jeg vil vinne! Nei, jeg feilet! Ikke si!
Nei, 39, ja, nei, jeg feilet! Det var en bak, han gikk det, nei! Det er ja! Ja, men du vant! Jeg du vant! Vant. Woo! Å, herregud! Å, så bra! Yay! Nå, nå, å, så bra. Nå ser jeg på deg. Å, så bra! Vet du, jeg vet ikke hvor jeg ble av, jeg har bare datt ned i... Jeg har bare datt ned, jeg aner ikke hvor jeg ble av. Ja, å, jeg har ikke sett deg. Jo. Nei, hubba i alle fall. Jeg gjorde det. Men yes, da må jeg si tusen takk for at dere så på noe her. Jeg må si tusen takk til Helena som kunne være med. Tusen takk. Jo, bare hyggelig. Så det har vært veldig artig om dere kunne ha vist dere støtte med å klikke på en tommel opp. Ta gjerne og kommenter, ta gjerne og abonner, og ta gjerne og sjekke ut Helena også. Link ligger i beskrivelsen, så får du ta med meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Så får du ha en riktig god dag videre. Så takk skal du ha med en ny video. Ok, ha bra.